Når skjer bortrykkelsen, del 3, fritredd oppstandelse. Igjen begynner vi med en tidslinje som går fra venstre mot høyre. Første begivenhet er bortrykkelsen. De grønne figurene som ligger under streken, det er de kristne som er døde, og som ligger i gravene sine. Etter bortrykkelsen er det en stor trengsel, og så er Jesu gjenkomst, tusenårsriket, og til slutt oppstandelse av de ikke-troende. Dette er da synet av de som tror på pretrib, det vil si at bortrykkelsen skjer før den store trengsel. Ved bortrykkelsen så blir de kristne tatt opp til himmelen, og der står det innenfor Kristi domstol og lammets bryllup. Og deretter, etter Jesu gjenkomst og Jesus oppretter sitt tusenårsrike, regjerer de med Kristus i 1000 år. Problemet med dette synet er at hva skjer med de som blir frelst under den store trengsel? De blir halshugget, representert med de grønne figurene under den store trengsel. Når kommer de til å oppstå? For det at den første bortrykkelsen har skjedd før den store trengsel, og da er det ingen andre oppstandelse eller bortrykkelse nevnt i Bibelen før etter tusenårsriket. Og da skal de også oppstå sammen med de ikke-troende. Men de som oppstår da, de har hverken vært for Kristi domstol, de har ikke vært i lammets bryllup, og heller har de ikke regjert med Kristus i 1000 år, i tusenårsriket. Dette er et problem som de som tror på bortrykkelsen før stor trengsel må finne et svar på.